Jan, hei hei! Daven steike, dere har mast meg i stykker angående. Johan, når kommer en takeover? Johan, snart kommer seriøs nisse takeover. Oi, det var en intro som jeg har brukt før, tror jeg. Johan, når kommer det takeover? Ok, lite original fra min side, så la gå. Jeg skal være grisekort angående introen her. Ny takeover-episode. Vi skal kjøre faktisk nå for første gang i takeover sin historie med en jentedeltaker. Dritfett, hun heter Marie, hun har en YouTube-kanal. Abonner på Marie. Det er snart 300 abonnenter. Jeg har i hvert fall selv abonnert, så det er din jobb også. Abonner på Marie. Så, ikke mye mer å vente med. Men før vi går videre, så er det jæklig kurant om du legger inn en god like, gjør den gloheit, slik at det blir mer takeover i fremtiden. For takeover, det er bedre meg så morsomt det. Hello. Hei, sånn. Hei, Marie. Du, kjempekult at du vil stille opp. Og vet dere hva, folkens? Det her er så stilig, for det her er første jenta som er med på takeover, og det som jeg må bare understreke, det er at jenter som spiller FIFA, det er det beste som finnes. Så Marie, all kudos og ære til deg altså, rett og slett. Tusen takk. Du Marie, i dag så er det du som er høvdingen her over takeover, og jeg lurer jo på hva i all verden vil du jeg skal gjøre for deg i dag? Det er jo nok å bygge et Road to Glory-lag, og så spille et Division Rivals. Ja, stilig. Du har en Road to Glory-bruker du har lyst til at jeg skal brinne meg på. Ja. Stilig, stilig. Ja, men den utfordringen tar jeg på strak arm. Og en ting, Marie. Ettersom du er en jente som har spilt FIFA, som jeg synes er dritkult, da skal jeg spandere på deg en draft også. Så, nei, ikke tenk på det. Så regner jeg med at jeg klarer å vinne, så skal vi åpne bra pakker etterpå. Ja. Herlig, supert Marie. Ok, da er vi inne på brukeren til Marie her. Og det første jeg skal bare gjøre er å sjekke hvilke spillere hun har. Så det er greit å bare få dandert laget fortest overhovedet mulig før vi eventuelt kan gjøre noe mer. Så vi gjør som kjent tradisjon tro og kaller laget vårt for Heia Ranheim. Ok, Marie har 80k tilgjengelig samt disse spillerne her vi kan bygge litt laget rundt. Første øyekast så tenker jeg det som kan fungere, Monier, Robertson, Dembele, Lacazette, Wijnaldum, Zaha, Fekir, Alisson, Goretzka, Koeman. Det er spillere som jeg kan spille med. Det er gode in-game-spillere, henhold til et lavt budsjettlag. Så nå må jeg bare ta meg en liten runde og sjekke litt på hva slags formasjon og spillertype jeg trenger, så kommer jeg tilbake om få strakser. Etter mye frem og tilbake så har vi det laget her. Følgende er bakerst Alisson, kombinert med firebikk-linje med Dalbert, Miranda, Davinson Sanchez og Gedlin. Rask forklaring. Kjører Davinson Sanchez som en ganske rask og robust midtstopper, kombinert med en veldig hodesterk og duellsterk Miranda. Det vil bety at etter nå, når du ser denne videoen her, så er det kommet en ny patch, mest sannsynlig. Det er en veldig kontroversiell patch, fordi mange sier at det er en patch som kommer til å sånn, kalle det for FIFA 2.0. Fordi med det mener jeg at alt som har funket veldig mye med å scoring på, med first time finesse, green finesse utenfor 16 og så videre, 99% mulig har scoret på det. Nå kommer det til å bli litt annen måte å score på, og jeg kommer tilbake til det. Men poenget mitt er at det som blir veldig mye brukt kommer til å være innlegg, tror jeg, utenfor det jeg forstår. Og derfor er det veldig viktig med robuste gode midtstopper som kan klare å klarere ballen ut på gode hodesterke spiser. Deretter på midtbanen så kjører vi en Allan og Firmino og Dembele. Da har du egentlig en fin trekløver som kombinerer veldig mye. Det som er greiene er at jeg kommer til å spille en annen formasjon in-game, så det kommer jeg tilbake til også. Men her har du enkelt greit en ballkunstner i Dembele, som er en veldig overall god midtbanespiller. Billig penge, samt at den fungerer kjempebra. Allan, her får du en, ja, skal vi kalle det, en bullterrier som løper på alt som er å finne. Han er veldig aggressiv, god passningsbrudd, god utholdenhet, så her kan du ha kampen ut, og han kommer til å gjøre veldig mye
ryddejobb på midtbanen, det kan jeg garantere. På topp 3, Trojka var på topp, der har vi Filipe Andersen, en spiller som jeg har blitt forelsket i FIFA 19. En fantastisk spiller. Nå er det jo det her det laveste rangerte kortet han har. Han har jo tre informs, tror jeg. Tre informs, og... Jeg har god erfaring med 86-versjonen hans, det er noe av det beste kortet jeg har spilt med, jeg har enda ikke testet 87-modellen, men uansett, Filipe Andersen kommer godt med. Og så har vi også Gabriel Jesus og Riyad Mahrez, som dere har sett tidligere i TakeOver, to spillere som jeg forguder, samt en god pris, så tror det her kan bli veldig, veldig bra. Angående formasjoner og taktikker nå på ny patchen, så starter vi med den formasjonen vi skal kjøre på med en gang med når spillet starter. Da kjører vi følgende. Vi tar Allan på høyre, ettersom Allan er høyrebeint, og Dembele på venstre, ettersom han er venstrebeint. Firmino skal bli på en måte en SOM, som kommer til å bli med mye angrep. De her to skal egentlig bare ligge igjen, og egentlig bare større passninger og rydde opp på midten. Samt her så kommer vi til å ta inn følgende instrukser. Bekkene, hold den under angrep, hold den under angrep på Dalbert og Jedlin. Og så, som jeg nevnte, hold den under angrep på Dembele og Allan. De skal dekke midten, begge to. Samt her på Firmino, han skal ligge under angrep, og han skal komme seg inn i boksen for innlegg. Deretter her, på vingene, det tror jeg ikke vi skal gjøre stort. Det tror jeg egentlig vi bare skal forholde sånn som det har vært. Og Gabriel Jesus, han skal komme seg bak på offensive løp. Angående taktikken, da tenker jeg at vi nå skal kjøre fall tilbake. Det er rett og slett fordi fall tilbake nå kommer til å bli mye, mye bedre henhold til skuddene. Fall tilbake var ganske rabba å bruke på den tidlige patchen, fordi at da var det slik at forsvarslinja gikk mer bakover, slik at mulighet for skudd var mye høyere. Men ettersom skudd nå ikke er så oppe lenger, så er det fall tilbake en ganske, ja... Jeg tror det kommer til å bli mye mer brukt under patchen her, og da tror jeg vi skal dra på en dybde på 5, en bredde på 5. Og her kan vi leke oss litt. Fordi på formasjonen her, som er en 4-3-3, variasjon 4, så er det en veldig formasjon som kan være veldig possession-orientert. Så jeg kommer nok til å kjøre ballbesittelse. Rører ikke bredden, den tror jeg egentlig bare skal forholde seg til. Spiller i boks, tar den på 5 også, og hjørnespark på 3, og den på 2. Her får du en balansert taktikk. Den er ikke for defensiv, men den er heller ikke for offensiv heller. Den er veldig nøytral. Det er veldig viktig å ha i repertoaret, men samtidig så skal vi også ha en offensiv formasjon. Jeg vet da, vi bytter om Dembele og Mahrez der, slik at Mahrez kan... han har 5-star skills, så det er lett å rettvende seg med Mahrez. Så, der er sånn, og instruksene her er på en måte litt det samme. Hold den under angrep på bekkene. Allan skal holde den under angrep. Samme med Dembele, men resten her... dem skal egentlig bare være offensive. Ligger noen angrep på dem, kom deg bak, og du tar jeg helt nøytral, og du skal bli med i angrep. Sånn. Taktikken her... Da tar vi litt annerledes. Da tar vi press etter dårlig berøring. En dybde på 7. Bredde 5. 5. Rask oppbygning. Spillere boks 7. Og sånn. For her er, en taktikk som du må gjøre når du for eksempel trenger et mål. Og trenger å teste litt annen form for formasjon og oppbygning enn den originale du bruker. Det er for at motstanderen ikke skal forstå at du er så predictable. Det er veldig viktig at du har mye varianter på taktikkene som kan funke til forskjellige scenarier. Da er vi egentlig klare til å hoppe inn i gameplayet, så da er det egentlig bare å kjøre på den. Finn etter rom her nå. Ikke viktig å alltid bruke litt tid på oppbyggingen av spill nå. Det er liksom ikke bare å hoppe frem og skyte lenger. Nå tror jeg du må bruke litt mer tid på å være litt mer tålmodig. Det tror jeg det gagner deg veldig mye. Så bare se etter passningsmuligheter. Nå tester vi en gode gamle... Ok, det der skal ikke være scoring, helt ærlig. Det der skal ikke være scoring, faktisk. Jeg skal akkurat si, nå tester vi en god og gammel meta med First Time Finesse. Jeg tar faktisk rød, for det kommer en liten lag der. Og det er så tragikomisk at det er mål, at det der blir mål. Men greit, jeg tar imot det. Så i stedet for liksom å bruke anledningen til å skyte, bare gjør sånn der. Og så skårer jeg på det der. Det er helt sykt. Og så, det her er jo litt sånn dumt da, for altså, jeg skal liksom klare å lære dere en annen måte enn å score på First Time Finesse. Prøv å være tålmodig, prøv å holde mye på ballen. Jeg tror det er viktig på henhold til patchen nå, at du er flink til å ta en ekstra passning, en ekstra støttepassning. Bra, Gabriel Jesus da. Bare se mulighetene. Der, og der. Nydelig spill. Sånn der, det er perfekt sånn oppbygging av angrep i en ny patchen. Bruk tid, se smutthull, sjekk når han gjør feil. Eller hun, så klart. Så der, bruk tiden godt, se smutthull, og bare spill ballen rundt den. Med en gang han bytter til en midtstopper, så sjekker du hvor han fører midtstopperen sin, for da åpner han et rom som du kan spille på. Tenk alltid sånn.
Firmino ledig. Se hvem han bruker. Han bruker, så han forsvarer seg med oi, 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 vet du hva? Glem det. Se Allan da. Det deilig altså. Vet du hva? Han der, han har fanget mitt hjerte, ass. Allan, nydelig skudd. Fantastisk bra skudd. Det var ikke grønn engang i timen. Det jo helt sjukt. Fordi Roberto har ikke like mye pace. Og bang, deilig scoring. Bang. Venter på Firmino der. Bang. Ah, så deilig. Se den muligheten der, folkens. Ta og se. Og så setter vi den. 3-0. Deilig. Perfekt. Perfekt. Der trykket jeg en L1-passning. Altså, en holdt inn L1-knappen og trykket X. For det som skjer da, er at spilleren løper videre. Han går på et løp. Og det jeg gjorde nå, jeg trykket L1-passning fra Firmino til Gabriel Jesus. For da spurter Firmino i bakrommet. Men så må du vente på timingen til å slå en lifted true ball, altså nå gjør vi via L1 og trekant. Så der, perfekt. Så da jeg var så gentleman av meg og førte over litt coins her til Marie, slik at vi får hoppa inn i draften. Nå jeg veldig spent, håper vi kan klare å få noen gode spillere. Angående formasjoner da, skal vi se først. Jeg tenkte 4-4-2 flat, tror jeg. Nei, 4-4-2 kontrollert kjører vi. Ja, det dristig ass, men jeg håper det går bra. 4-4-2 kontrollert, kapteiner. Thierry Henry, yes please. Jeg emner ikke å få testet ut Henry på FIFA 19, eller egentlig FIFA generelt. Så Henry, yes, monsieur. Nå er det veldig fine takter. Venstrebekk, kjører han først. Ok, Javier Zanetti. Enda et icon, dobbelt icon. Det er, hva skjer? Ok, SDM, bare sånn kjapt. Du går litt drast over det. Kjører kanskje en Sonsi på noen linken. Spiss. Laka Sweat, Grisman. Den er fin. Vi kjører Lacazette, Griezmann, Gris. Følger opp med en ny spiss. Kjører Ben Yedder. Veldig mye fransk nå. Enda han her. Demirbay. Her er det egentlig et fett hvem vi tar. Vi kjører denne Demirbay tyskerbobilfyren. Sånn. Høyre mitt. Her blir det litt spennende på hva vi kan ta. Mbappe-bror. Yes, please. Det er ingen tvil. Mbappe-bror, herlig, høyrebøk. Det som er deilig med 4-4-2 er jo chemistry-linkene, liksom. Vi egentlig vil kjøre chemistry. Toljan der. Midtstopper. Stark-bror. Det er egentlig en ganske fin link, det. Og vi kjører Stark, og det er bra kort også. Litt dårlig høyde på, tror jeg. Nei, ganske bra høyde. Oi. Egentlig ganske bra kort, da. Ok, Team Stark. Eller er det Team? Niklas heter det faktisk. Oi. Andre midstopperen følger opp med Van Dijk, Sokratis, Umtiti, Piqué. Dette er bra greier, ass. Dette er veldig bra greier. Jeg tror faktisk vi kjører Umtiti likevel med egentlig like best Van Dijk. Vi kjører Umtiti. Bra også med skygge på han som chemistry kort. Og så keeper. Få en Van der Sar eller Icon nå. Argenjo. Donnarumma, Jebrike. Ok, Sergio Asensio, eller Genho, eller hvordan du uttaler det. Veldig, veldig bra. 98 chemistry og 86 vurdering. Veldig, veldig bra. Jeg liker det så langt. Jeg liker det veldig godt så langt også. Spillere henholdt til posisjoner, så ok, vi gjør fortsatt sånn. Liker draftet, jeg liker veldig godt ut. Vi fikk noe annet i, boys. Nei, vi fikk en god lokanté. Ok, en god lokanté. Rett inn for en Sonsi. Gjør egentlig midtmann egentlig enda bedre. Det her er absolutt veldig godkjent. 95 lagskjemi. Kunne sikkert fått opp til 100 om jeg hadde tatt noen andre spillere. Men jeg tenker, rett og slett, det her laget her er knallbra. Nå er det egentlig bare en ting å gjøre. Det er ingen unnskyldninger. Det her draftet her må jeg vinne. Hei Maria, du, da har jeg nå mekket et fantastisk bra Road to Glory-lag i henhold til de budsjettene og spillerne du hadde. Jeg må bare si én ting. Om det her skal funke, så er det veldig, veldig viktig at du trykker en tast til venstre, slik at du bruker defensive taktikken, for den fungerer optimalt med henhold til spillerne. Ja. Så, ved siden av, så kjørte jeg også en draft for deg. Første draften på brukeren. Hvordan tror du det gikk? Jeg tror ikke du har vunnet draften.
Ja, lite ydmykt, så ja, jeg har klart å vinne draften. Jeg hadde en fantastisk gode spillere med både en god Luganté og Thierry Henry og hele pakka, så det var leikende lett. Men nå, Marie, nå skal jo vi hente belønningene her for draftseieren. Jeg håper virkelig vi kan klare å få en 50-god pakke eller noen gode pakker. Det gjenstår å se. Jeg trykker X nå og henter det. Skal vi se. Og vi får en premium guldspillpakke og en megapakke. Så den er ikke dum, den er ganske fin. Da er det oppgjørets time. Vi starter med premium guldspillpakka. Jeg tror ikke vi får walkout til den, det er veldig sjeldent. Men vi kan i hvert fall se. Ikke walkout. Greit, kanskje i hvert fall en board da. Ikke en board heller. Nei, ok. Det er helt utrolig. En 78-rate av marokkaner. Da håper vi klarer å få den bra. Vi trykker X. Og da, kontrollen min har litt strøm på. Sånn, trykker X nå. Ikke walkout. Kom igjen. Det var fall boards. Nei, Portugal. Nei, nei, nei. Vi får 83-rate av Pissi. Pitchy. Jeg vet ikke hva som uttaler navnet, men den er vond, ass, når du vinner en draft, liksom, og så får du ikke noe bedre. Men sånn er det. Ok, få en liten morsom outro her, da. Ja, riktig. Ok, outro, kort og enkelt. Tusen takk for at du så på. Legg inn en glovarm tommel opp, som sagt, og så klart legg inn en kommentar om du ønsker å være med på TakeOver. Neste stadie nå er at jeg velger ut en kommentar, og neste kommentaren, som jeg synes er veldig kurant, den blir nye TakeOver-deltakeren. Husk å skrive ned Instagramen din, eventuelt så jeg kan klare å kontakte deg. Ok, nå er det på tide å takke for seg. Ønsker en nylig dag, ønsker en nylig helg, og alt det der. Helg, det er jo faktisk en onsdag jeg kommer ut på. Ok, vet du hva? Nå skal jeg ta kvelden. Ha det bra. Hei, Ranheim. Fortsett, Ranheim. Hei.